andre. Og mens vi er inne på vår og sommer, arbeidsløsheten i landet vil også gjøre sommer... Neida! Og mens vi er inne på vår og sommer... Ja, selv om det synes å være problemer i Studio 3 for øyeblikket, regner vi likevel med at fjernsynet er på lufta klokka 20.20. Og mens vi er inne på vår og sommer, arbeidsledigheten i her... Løsheten, tror jeg vi sier da nå. Nei, nå må jeg... Øyeblikk. Og mens vi er inne på vår og sommer, arbeidsløsheten i landet vil gjøre sommer... Vil gjøre sommerjobbene hardere? Vil også gjøre sommerjobbene hardere? Tagning 12. Og vår og sommer, arbeidsløsheten i landet vil også gjøre sommerjobbene hardere.